så vidt det, for det har vært på et møte I dag på Skøyen. Begynte det ikke. Tar toget hjem igjen, det fordi at straks, eller ja, om en times tid, så kommer god venn av meg, Marius. Og vi skal på konsert. Det blir kult. Jeg prøver ikke på en gang hvorfor det pariserhjul rett foran Oslo S. Så ingen sunn for å kjøpe øl, vet du, så kommer han faen meg tilbake med sølvvatten. Var det godt? Det var sprengt øl. Det smaker jo surt. Ja, det sånn voice bear greier. One eternity later. Er du klar for konsert? Ja! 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 Det blir trivelig. Det litt ølke, da. Litt. En liten skatt. Det jo som drøkøy I Russland før Sovjetunionen sitt øl, eller? If you're sensitive, I'm warning you right now. Earmuffs. I said my new lifestyle. A fist in the asshole is not my new lifestyle. My wife and I just call that Thursday. Hva dommen? Helt sinnssykt. Kaller vi det konsert eller kaller vi det show? Jeg ville ha kalt det en taffelaften med Steven Lynch, musikalsk og verbal kommunikasjon med publikum. Det fair. Nei, men det var så imponerende, for at, hvis du ser på første kvarteret, så var det jo bare jabbing stort sett. Det var en sang, og så var det bare jabbing. Han brukte jo 7,5 minutter på start sang nummer to. Ja, men det var jo liksom bare å kjenne på publikum, hvor publikum, hvor publikum, hvor publikum, og det så jævlig kult at han fant liksom tonen og tok veldig mye på kanten sanger som han kanskje ville ha bortprioritert andre plasser, jeg vet ikke. Terningkast. Av 6? Ja. Jeg liker jo en 12-siders Dungeons & Dragons-terning da. Ja, ok, det av 12 da. Ok, av 12. Da vil jeg gi en 10-er. Ja, jeg faktisk helt enig. Ja. Helt enig. Man gitt helt på 12-er, på 10-eren igjen. Så felles konsensus. Han får 10 av 12, og det var dritbra, og det innfridde alle for 10. Ja, ja, ja. Og vi satt sånn type fuckings 1,5 meter unna. Jeg kunne ha... Riste meg og bøyde meg frem, så jeg kunne ha tatt på den, ikke at det noe sånn greie, men det litt... Hvis det ene har kastet meg, så det truffig. Jeg kunne ha kastet Marius på Steven Lynch, ja. Og det føler jeg dommen verdt. And I'll never be a poet, nor have the painter's grace, so I'll never write your verse, nor immortalize your face, and also I have herpes.